Få beskjed jeg har gitt på whiteboard til enhver tid. Det er bare at du er så jævlig dårlig til å treffe trallet, jeg. Jeg går med på 50. Skal ta bot deg, jeg skal smile. Du skal bare si takk. Det er du som lager øvelsene. Alt er korrupsjon. Ja, alt er korrupsjon. Jeg liker ikke hvordan han holder på. Jeg må nok i noen møter med han fremover. Kinney selvfølgelig, det var ingen overraskelse. Hun klarer ikke dette greiene her. Kan jeg få se hvor mange jeg har betalt for til Vegas nå? Det var noe spesielt du lurte på. Ja, er det 7 jeg har betalt billetter for nå, eller er det? Du tror det? Nærmest er oppe, kanskje. Las Vegas hadde vært, det hadde vært kult, men det er ikke noe jeg dekker 50% av turen. Det var... Her? Du hadde jo tvelde konkurransen nå i dag. Korrupsjon der, altså. Ja. Geiset driver mye med korrupsjon. Ja, han er verst. Hva er det for noe? Dette her er 8-3. Det er temafredag. Faen! Språkbruken. Jeg har ikke råd til å bli ranet av Christian Gauseth hver dag. Det er noe jeg blir. Folk elsker å ta penger her, hæ? Fy faen. Det systemet her, det er korrupt. Det er rent korrupsjon.